Nå lurer du sikkert fælt på hvorfor vi har vært med i etappen med skibriller og sixpence. Det nemlig på grunn av dagens testbil. Sjekk den fargen der! Jeg får rett og slett vondt i øynene av den. Og sixpence, det fordi da Rune testet den bilen i fjor i kupéutgaven, så mente han at det var rett og slett en gubbereise. Men nå har den kommet med en kraftigere oppgradert motor og en rekke oppdateringer innvendig. Spørsmålet fortjener den endelig RS-emblemet, altså Rally Sport, eller den fortsatt en gubbereise? Mitt navn James Apothecary. Du ser på YouTube-kanalen til Den Norske Elbilforening, og det her den nye Škoda Enyaq RS. Først skal vi se på hva som nytt på bilen. Nå Enyaq RS endelig tilgjengelig som SUV, og det betyr 585 liter med bagasjerom og plass til hundeburet. Enyaq RS SUV har den samme 77 kW batteri som før, men nå har den fått en ny og kraftig oppgradert motor, og effekten har økt fra 299 hestekrefter til 340 og 545 Nm. Ladeeffekten har nå økt fra 135 til 175 kW. Du kan nå lade fra 10 til 80% på under en halvtime, og du kan sette på forvarmingen enten manuelt eller via navigasjonssystemet i bilen. Yes, endelig. Borte IV-merket her, og så har alle bokstavene her fått en veldig fin svarte krom-effekt. På innsiden så har vi fortsatt sportsete med sømmer i den samme fargen som på utsiden, så selvlysende grønn. Har vi Alcantara på dashbordet her, og også litt sånn fake carbon fiber. Infotainmentsystemet har fått en ny og ryddigere layout, og i tillegg så har vi fått stemmestyring ved navnet Laura. Hei Laura, kan du telle meg en vits? Vet du hva som har 4 bein og kan fly? Nei. Fugler. Škoda Enyaq RS har fått mer hestekrefter, og det betyr at den går raskere til 100. 1 sekund raskere faktisk. Nå den på 5,5 sekunder. Og visste du for øvrig at RS, som betyr Rally Sport, i sin tid hadde Ford, eller de mente at de hadde opphavsrett på navnet, så da måtte Škoda legge til en V som betyr Victory. Victory Rally Sport. Fortjener den Victory Rally Sport-emblemet, eller navnet? Det skal vi finne ut av nå. Nå skal vi ut og kjøre. Ja, for det første så synes jeg vi kan droppe det her sixpence og solbriller. Nå vi på innsiden, og så synes jeg faktisk vi kan ta på capsene, for jeg synes at 340 hester og 0-100 på 5,5 sekunder jeg synes det mer innenfor og ganske kvikk, selv for dagens elbil å gjøre. Det som Rune klarte mest på da han prøvde Škoda Enyaq Coupé med den gamle motoren og 299 hester, at han synes at understellet var litt for myk. Enyaq RS bitte litt lavere enn vanlig Enyaq, cirka 1 cm. Akkurat den bilen her har ikke adaptiv understell. Det hadde kupé-utgaven som Rune testet i fjor. Du har sportsmodus som gjør at du får litt tightere styrefølelse, og så får du litt kvikkere gassrespons. Men likevel så synes jeg at understellet kunne vært enda et hakk stivere. Det hjelper ikke at akkurat nå så har vi på 20-tommers hjul med vinterdekk. Hadde vi satt på 21-tommers hjul, som for øvrig ekstra utstyr, koster rundt 7 000 kroner, så hadde det hjulpet ganske mye, men da går det selvfølgelig på bekostningen av rekkevidden. Har du en bil som RS, så synes jeg den skal være litt stiv og inspirere med til aktiv og litt sportslig kjøring når man har lyst og anledning til å gjøre det. Hvis vi sammenligner med for eksempel Tesla Model Y Performance, den har 0-100 på 3,7 sekunder, så den ganske mye raskere enn den her, som på 5,5. Men Hyundai Ioniq 5 og Kia EV6 for eksempel, i 4-utgave, de bitte litt raskere, men ikke mye. Det på rundt 5 sekunder blank. Så den bilen her kvikk, 340 hester, det kommer til å være mer enn nok for de aller fleste, men den fortsatt ikke gubbete, men ikke noe racerbil heller. Og apropos hjulstørrelse, skriv gjerne i kommentarfeltet hva du foretrekker. Vil du ha større felge og litt sportslige kjøreegenskaper, eller vil du ha mindre dimensjon og mer rekkevidde og litt mer komfort? Det vil vi gjerne høre fra deg.
Jeg synes interiørdesignet i Enyaq RS ganske fin og litt sånn diskret sportslig. De har ikke dratt det for langt, men ikke for lite heller. Vi har, som sagt, selvlysende grønn sømmer her på Alcantara-stoff, akkurat samme farge som du får på utsiden. Vi har sportsratt her med VRS-emblemet. Veldig fine sånne pupper som veldig godt å holde i hvis man skal kjøre litt aktiv. Og så har sportsetet... Sportseter, masse telehiv her, 8-veisjustering, veldig bra med sidestøtte må jeg si. Enyaq generelt en bil som veldig, veldig lett å bli kjent med. Alt veldig intuitiv. Jeg synes det nye designet og layout på infotainment-system et godt hakk bedre enn forrige versjon de hadde nå. Virker som om det ikke noe treighet i systemet heller. Før så var det litt sånn treighet i disse Volkswagen Audi-konsernsystemene. Så kjempestor forbedring her, synes jeg. Man kan betjene alt via infotainment-systemet, berøringsskjermet her i midten, eller så kan man bruke hurtigknappet du finner her nede. For eksempel så har du kjøremoduset. Der har vi Eco, Komfort, Normal, Sport, Traction hvis det glatt, og Individual. Igjen, det kun mulig å stille inn enten følelse på rattsvingning eller gassresponsen, for her det ikke noe adaptiv understell. Det en veldig fin opplevd byggkvalitet i den bilen her. Ganske stille, rett og slett. Og så synes jeg alt virker veldig solid. Ikke helt premium, men vel verdt de 530 000 kroner startprisen den bilen koster. Det en ting, bortsett fra at jeg skulle ønske at den hadde litt stivere understell, siden det RS-modell, så det bremseresponsen. Den fikser jeg ikke i det hele tatt. Altså, se her nå, jeg bremser og ville tippe at jeg trykker kanskje 2, 3, 4 centimeter med bremsepedalen, og så skjer det nesten ingenting. Og så må jeg, plutselig så kommer det. Jeg får rett og slett ikke noen god feeling på bremsefølelse i det hele tatt. Jeg synes den litt treig i responsen, og så kommer alt. Og det i hvert fall ikke noe godt hvis man har lyst til å kjøre på litt grann. Og bremsefølelsen, den like treig i respons, selv om jeg justerer på regenereringsresponsen. Du har 3 trinn som du kan justere med spakene her bak i rattet. Den nye motoren som Enyaq RS har fått gir ikke bare mer effekt, den gir også mer rekkevidde. 536 km VLTP for den bilen her. Vi testet den på tur opp til Pellestov og tilbake, tur-retur fra Oslo. Cirka 420 km tur-retur. På vei opp så lå vi på motorveien på ES6 og lå i rundt 100-115 km i timen stort sett hele veien frem til det ble tofeltskjøring. Der var forbruket ganske godt over 2,1 kilowatt per mil. Egentlig ikke helt uventet. Det var jo noen pluss og minusgrader, -1, -2, +1, +2, og ganske mye snø og slaps på veien. På vei tilbake så kjørte vi riksvei 4 via Gjøvik, og da kom forbruket betraktelig ned mot det oppgitte snittforbruk på 1,6 per mil, så vi lå på faktisk akkurat litt under på 1,6 på hele turen. Så det egentlig mer enn godt innenfor, og på sommervær, tørre kjøreforhold, så kommer vi nok helt innenfor det Skoda oppgir. Så det betyr at VLTP på den bilen her stemmer jo sannsynligvis ganske bra. Som sagt har Skoda Enyaq fått økt ladeeffekt til 175 kW. Det betyr at du kan lade fra 10 til 80% på under en halvtime, hvis nok. Du kan også legge inn forvarming i infotainment-systemet. Endelig har det kommet, både via navigasjon og manuelt, og det liker vi i Elbilforeningen. Så bruker du forvarming forresten på bilen din? Skriv gjerne i kommentarfeltet om du merker om det gir stor effekt. Så da må vi selvfølgelig teste lading. Da må vi over til B-roll og voiceover. Vi fikk nok en gang bekreftet hvor viktig det med forvarming av batteriet. Etter å ha aktivert forvarming manuelt, nådde vi optimal hurtigladekapasitet på 150 kW etter 20 minutter. Det viste seg å være en klok beslutning. Skoda Enyaq mottok 163 kW på under 1 minutt, og etter 2 minutter hadde vi nådd makseffekt på 175 kW. Ladefesten varte ikke lenge, og effekten sank jevnt ned til 69 kW ved 80% batterikapasitet. Det tok 29 minutter og 41 sekunder å lade fra 10 til 80%. Helt ok, men ikke imponerende sammenlignet med
konkurrenter som Kia EV6, som støtter hurtiglading opp til 233 kW, og lader fra 10–80% på 17 minutter. Så selv om understellet skulle gjerne vært litt stivere når den først en RS-utgave, så den jo litt morsommere likevel. Altså, du merker at det sendes mer krefter til bakhjulene enn til forhjulene, så når du mater på vei ut av en sving, så setter bilen seg veldig tilbake, den senker seg litt igjen, og så oppleves den sånn nesten litt sånn bakhjulstrekkaktig. Den slipper ikke løs, du har ikke mulighet til å drifte med den, sikkert like greit. Den skru av ESP og sånn, det går ikke an i den bilen her, men likevel, blir litt inspirert, så det er sånn nesten på plass. Åh, det er så close. Så close. Så alt i alt, hva synes vi om den nye Skoda Enyaq RS SUV? Vel, den er en bil som er veldig, veldig lett å bli kjent med. Det er god plass i der, masse bagasjerom, veldig enkelt å lære seg systemet, og så har den endelig fått en del oppgraderinger som vi synes manglet veldig, som for eksempel forvarming både manuelt og via navigasjon til lading. Litt raskere ladefart, men dessverre så er det fortsatt en bil som blir slått på en del områder av konkurrentene. Blant annet på lading, og så er det hastighet, altså Tesla Model Y Performance, som har omtrent det samme startpris. Den klarer 0–100 på 3,7 sekunder. Men 5,5 sekunder, det er ikke så gærent. Det er litt synd at selv om den har fått 545 Nm med dreiemoment, at den ikke kan trekke mer enn 1200 kilo på kroken. Det hadde vært veldig fint med 1500 eller 1800 til og med. Men allikevel, jeg liker bilen veldig godt. Jeg synes det ser helt smashing ut, spesielt med det her litt sånn svart-krom detaljene bak her. Akkurat den fargen er ikke jeg spesielt fan av, men det er bare små detaljer. Det kan du velge en annen. Og i forhold til sine søsken som ID4 og ID5, synes jeg den her ser utrolig mye bedre og mye tøffere. Men spørsmålet er, som vi spurte i starten, fortjener Enyaq SUV RS 2004 RS-emblemet? Fortsatt ikke helt, altså den er ikke helt der ennå. Så jeg synes kanskje ikke Skoda Enyaq SUV RS fortjener helt capsen. Er ikke sporty nok, men den er ikke helt gubberæse heller. Den har blitt litt raskere. 5,5 sekunder, det er jo greit det, Rune. Så jeg synes den havner midt imellom, så den får hipsterbiene i stedet. Tusen hjertelig takk for at du ser på. Jeg håper du likte videoen. Er det noe du lurer på? Har du noen spørsmål? Er du uenig med oss? Skriv gjerne i kommentarfeltet under. Og så husk å abonnere på kanalen, så får du varsel med en gang det kommer en ny video, og det er ganske ofte. På gjensyn.